er det jo alle sammen. Da jeg bare ute på en sånn liten noen timer alene. Det har blåst mye i skogen i går. Sånn som dere ser, så er bakken dekket av barnåler og skrot. Så selv om det er 2+, så er det ikke behov for pigger. Det er noen partier hvor det er litt... Men så kommer du hit da, og da er det jo... Sånn slush-aktig. Men ha med staver. Ha med kaffe. Man skal egentlig bare ut og kjenne litt at man lever. Jeg har hatt et par tøffe dager i siste. Så jeg må bare ta den helt ned. Så jeg tar en liten runde. Hvis du har lyst til å henge på, så hjertelig velkommen. Vi er i Østmarka. På Rælingssiden. Rett, jeg bor jo rett nede i åsen her. Så, ja. Heng på, så prates vi ned etterpå. Jeg kaster jakka. Det ble for varmt med den dunjakka på. Den er ikke så tjukk, men likevel når man øker så mye kroppstemperatur når man begynner å gå. Planen min i dag er ikke å bruke meg så veldig. Det var egentlig å komme seg litt ut. Kjenne at ting fungerer. Egentlig bare nyte litt... Det her. Bortsett fra flystøyen da, og litt trafikk i ytterkant her, så er det nydelig å være ute nå som ja, vi er kommet til 9. februar. Føler litt at vinteren er litt på hell, selv om det er litt... skummelt å si sånne ting. Men skogen kjennes ut som man tiner. Jeg tenkte vi skulle ta denne veien, men jeg er litt nysgjerrig på vannet. Så jeg går litt nærmere bare for å kikke før jeg runder til venstre her i krysset. Jeg er litt i tvil på hva jeg skal gjøre. Jeg tror vi går for toppen. Det er såpass grei utsikt tror jeg i dag, så det hadde vært fint å sette den. Ja, vi gjør det. Vi prøver. Det er ikke så langt. Det er 0,9, men med den formen så... Jeg er veldig forsiktig, jeg går ikke så fort, så det tar litt tid, faktisk. Det er en stigning, da. Det er det. Vi skal opp bak i der. Rundt og oppover. Så vi får se.
Ja. Nå nærmer det seg. Beklager pusten. Det begynner å bli fint utover her nå. Skimter det gjennom. Nå skal vi bare bortover kammen her. Så finner vi til slutt den riktige høyden. Heng med litt til. Så er vi der. Ja, nå er vi der. Det blåser godt. Vi skimter øyeren gjennom der. Og så har vi hele marka nedover. Dårlig. Dårlig sikt gjennom, men vi skal gå litt lenger ned. Mener jeg ble skuffet når jeg var her sist, og så plutselig kommer vi til en åpning, og så bare, å hei, sånn! Så vi prøver oss litt bortpå der først, og så går vi litt i retningen der etterpå. Der rett frem her nå, så har vi Ramstadsjøen. Nå ser vi jo nesten en jord på. Der har vi jo jern. Det blåser såpass mye her oppe. Og ikke noe digg å spise noe som helst. Så vi går nedover, ned til Ramstadsjøen retning der, så finner jeg vel et sted hvor det ikke blåser så mye. Oi, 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 det går fort, ja. Jeg tror jeg legger dere i lomma, så vi holder oss på beina. Her går det fort nedover, på sørsiden av koppen, mot Ramstadsjøen. Men akkurat nå er jeg på et snøparti, men det har vært mye is. Så går du sørsida, opp eller ned, så må du ha pigg. Pigg. Det er ikke noe å lure på. Staver og pigg, så kan du gå en annen vei. Hvis ikke, så står du der, altså. Skal du ikke rumpa i så fall? For de som liker det. Det er fortsatt godt med snø innimellom trærne, så... Men det er morkent. Så jeg skal ikke stole på den sånn her for lenge, kjenner jeg. Men nå er vi snart nede. På svingeril så tror jeg vi nærmer oss. Fra. Og så fortsetter vi den veien. Så har vi Ramstadsjøen på den siden.
Ramstadsjøen. Hytta. Det er veldig regn. Det blåser så godt, så vi går over på hyttesiden, og så ser vi hytta. Le, men jeg fikk i hvert fall sol. Det var deilig. Husk å, når vi stopper, så må vi tappe meg en ekstra dunjakke. Så ikke vi blir kald. Det ikke noe ålreit. Blåser godt. Stille og rolig, ja. Det noen frivillige som jobber på hytta bak her. Så jeg prøvde ikke å forstyrre dem så mye. Matbok i dag, det bare brødskive. Brødskive, vann og en kaffe etterpå. Så det er bra. Brødskive matbakke er ikke min favoritt, men når det ute sånn, da smaker det ganske greit, altså. Da er klokka blitt halv ett. Jeg begynte vel i 11-tida, tror jeg. Så det er ikke så gærent det. Det her må dere se. Det er ikke hver dag man har skiløp i naturen til lunsjen. Det er ikke noe skispor på den isen der, for å si det sånn. Det er ikke trassig for ikke noe. Skal gå på ski, koste hva det koster vil. Ja, ja. Han og med. Det er underholdning for meg, da. Det er bra, det. Det skis på det, vet du. Klar, ferdig, gå. Så tusler vi. Vanligvis så går vi rundt kanten og innimellom kriker og kroker, men nå går vi i skisporet til han Nordtuggen. Så heng på da. Litt bratt ned her er han. Vi får se om vi klarer å komme oss over den vi ligger på. Ja, det går. Akkurat litt sånn. Selvfølgelig. Se her, vet du. Flotte, ferske skispor. Ikke det helt tatt. Det er lenge siden jeg har vært her på Ramstadsjøen nå, faktisk. Det er vel aldri en... Her er gamle Huldreheim. Denne tror jeg det er speideren som
bruker i dag. Huldreimkolonien eller noe i den duren. Skal vi se hva det står på skiltet. Ja da, Huldreimkolonien. Kjørte en ATV. Disse gutta som driver og rydder oppå på hytta. Kjørte i sted med en sånn belte av ATV. Så ble jo fine spor å gå i. Helt nydelig. Man skal ha litt flaks også. Der var vi da, på toppen. Så det hadde vært mulig å gå den veien nå. Da hadde vi kommet opp til det lille første vannet. Da går vi ned der. Ikke lov å klage på sånne dager. Har du sett? Blåser litt på toppen, det gjør det jo med. Da vi snart ned igjen. Vi ferdig med dagens tur. Det var en flott dag i Østmarka. Vi har igjen å gå for de Svartkjern. Bitte lite vann øverst på Smestadfeltet her, men det en ting jeg lurer på. Hvorfor heter alt Svartkjern som ikke har noen navn? Det så mange Svartkjern rundt omkring. Skjønner ikke. Hvis noen har et svar på det, så kommentarfeltet. Det hadde vært gøy å visst. Skal vi se. Siste skilt. Svartkjern. Vi får gå bort og se. Det rett der borte. Her det veiskilet. Rett fra Svartkjern. Her går skiløypene. De røde løypene ned til bilen. Her går gåstien den blå. Så vi går den blå i dag. Nå har vi følt den blå i hele dag, så da får vi fortsette med det. Skimter dere Svartkjern gjennom trærne? Det er jo ikke svært, sånn det. Men svart. Svart er det tydeligvis. Ja, der har vi det. Det er dagens humor. Du skal få se. Ingen. Noen gang. Det er vel ikke så innmari svære nede som holder til dette, kanskje? Da vi ved bilen igjen. Da vi ferdige med dagens. Det var deilig å være ute. Det blåste bra mye. Formen sånn passe.
Litt høy puls, men det løser seg. Men det ikke noe å sitte inne for dere. Kom dere ut. Nå kommer snart helgen, så nytt den. Så ses vi plutselig.